Uy. Vi har akkurat stått opp her. Simon tar en dusj bort i en felles bygg, og rimelig rotet her nå. Se på det. Det mye kaos. Men det fordi vi da så pakker nå. Vi har fått forsyninger, Alfa. Sånn som vi filmet en del fra... I Aurdal. Så vi har hentet forsyningene, og så driver vi nå et pakker oppi og bytter ut med det gamle og sånne ting. Så nå har vi fått nye energibarer, nye turmater og ja, ny proviant, kaffe, alt mulig, snacks og kakao. Så nå har vi ladet opp den nye etappen, som trolig kanskje blir den aller siste etappen i sommer, fordi vi begynner skolen rundt den 20. august, og vi rekker rett og slett ikke å gå lenger før skolen begynner. Så sånn blir det. Nå skal vi bare pakke litt, og så skal vi hvile i hele dag, bare ligge og slappe av i hele dag, og ha hviledag. Og så går vi igjen i morgen tidlig. Det er det som er planen. Nå har vi akkurat stått opp her og fått i oss litt brødmat, og ja, det har begynt å regne. Det visste vi egentlig, det meldte skikkelig mye regn i dag, og nå er det kommet, så det blir litt en etappestart. Det er jo siste etappe faktisk til Røros. Så nå er det egentlig bare å ta på alt vanntett vi har, og regntrykk på sekkene og alt sånt. Så er vi nå klare for å se her ut. Det regner ganske bra nå. Så det kan bli en litt våt start på dagen og etappen, men det skal gå bra. Vi skal bare gå, eller vi skal gå et stykke der, men teltet blir nok litt bløtt i dag, men så tror jeg det tørker opp etter hvert, for det er meldt dager med mer sol etter hvert. Så nå er det bare rydde hytta her. Sånn. Og startsignalet på dagen. Ja, startsignalet. Da var vi ferdig pakka. Jep. Nå tar vi bare på sko, for jeg tenker, tror du ikke vi må ha høye sko? Jo. Det regner jo ganske mye ut nå, så. Hvis vi er lave, så blir det så søkkbøtt. Og så. Ah. Vi holdt på, vi hadde nesten mistet nøkkelen min, så fant vi den. Uff, det var rått. Så nå har jeg sekken i pakka, ja. Og så. Da er det jo egentlig bare å komme seg av gårde, da. Jeg tenkte meg, så burde du kanskje ta en tarp. Tarp, ja. Tarp, ja. Et bålkjel har du hatt med, ja. Nå kan jeg fyre. Ja. Ja, ja. Vi glemte den. Det blir så varmt med. Det er i hvert fall start nå. Vi begynner bratt og ganske varmt å gå med sånn tøy. Ja. Vi skal opp en del høydemeter nå, og det regner godt. En liten pause. Det har gått i et par timer nå. Regner fortsatt, men det er ikke sånn super mye regn. Det er litt sånn yr. Men terrenget er ganske bløtt nå. Det er tunge sekker, men det går greit. Tungt. Det går greit, kan vel diskutere. Vi tar vel kanskje en lunsjpause, ja, det blir etter neste.
en del tåke her nå. Det er ikke sånn super mye, men vi ser ikke mer enn, jeg vet ikke hvor langt det er. Det er vanskelig med trærne, men... Rundt 100 meter eller noe? Ja. Så... Eller forut så ser vi ikke så veldig. Rundt 100 meter, se bare. Nå har vi gått opp heia, og så skal vi ned igjen til Tydalen. Jeg håper ikke den sånn superdyp, jeg tror ikke den sånn veldig, veldig dyp. Dal. Men det snart lunsjpause. Så skal vi opp igjen etterpå, så gir vi også i dag. Ja. Jeg fornøyd med første dag. Ja. Dårlig. Det har vært litt gråvær i dag, altså. Ja, men det regnte ikke så mye som jeg hadde gjort, altså. Nei. Det er litt skremt av de der ja. Syke værmeldingene med storm og... Det er alltid sånn de skremmer oss, de værmeldingene, værvarslene, vet du. Nei, hva er det så? Anbefaler folk å holde seg inne. Jeg synes det er fint ute, ja. Nå kunne vi jo faktisk hatt bål og grei. Ja, nå er det klissbløtt. Kan jeg ha bål bare for gøy? Det kan det. Sitte med et der koselig. Ja. Da... Skulle lette enda mer etter kvelden. Skulle det? Jeg skulle ikke da. Gi seg ære i hvert fall utover natta. Ja, ja, natta. I morgen, på morgenen i morgen. Ja. Nei, det var vel... Litt viktig at det er på Sørland da. Det var verst. Ja. Det er der vi kommer fra. Ja, det er der vi kommer fra. Men når vi ikke er der, så blir det ille der. Ja. Ja, når det blir... Jeg har sagt at det må bli litt fint her når vi kommer hjem på Sørlandet. Ja, det må ha litt Sørlands sommer. Ja. Det er et bad i sjøen. Ja, et bad i sjøen. Så jordbær med fløte. Da har du... Kan ikke si sånn, hvis... Nei, jeg kan ikke si sånn. Da har du Sørlandsvenner. Ja. Vi har hatt mye fint vær i år, heldigvis. Håper ja. vi gjør sånn at det bytter litt om at det blir fint vær i nord neste år. Der har det vært drittvær i år. Ja. Håper det blir drittvær her nede neste år, så fint vær. Ja. Det var ikke ganske høyt oppe nå, se. Lite trær. På nesten, ja, vi er vel på 900 meter nå, i hvert fall. Voldsomt med rapere. Ja, det var veldig ille. Nå regner det skikkelig, jeg sier om du ser i t-skjorte. Vi har funnet en liten bekk som går rett her. Og så den perfekte teltplass. Se på det her. Det er jo rene campingplassen. Jeg er rett med en vei da. Men, ja. Det er lov. Ja, tror jeg. Allmennsretten sier at man var 150 meter unna en bygning. Ikke vei. Det er ikke fint. Det er helt noe platt. Var det deilig å få av sekken, eller? Ja. Så kan vi ha primusen der, så nå skal jeg tisse. Altså, ja, alt helt topp. Skal vi se litt på kartet, drikke kakao, og sove masse. Det er planen. Det er planen. Jeg er vann i øret. Åh, jeg gleder meg til å komme inn teltet. Kakao. Det blir deilig. Åh, det er de simple tingene som gjør det bra. Ja. Jeg setter ikke så stor pris på ting hjemme som du gjør. En kaffe, nei, men en kakaokopp hjemme. Det er greit, det er ganske godt, men på tur så er det bare woho! Sykt godt! Du kan gå en hel dag og se frem til å ligge i soveposen og drikke kakao når det er sånn der, sånn som det er. Ja, men du går liksom ikke hele dagen hjemme og ser frem til å legge deg i senga, det, eller noen gjør det. Ja, ja, vi gjør ikke det. Jeg gjør ikke det, så det er litt annerledes. Så vi får nyte det mens vi kan, for som sagt så... Bare sånn 5-6 dager igjen. Ja, nå som vi er ferdig med dagen her, så har vi faktisk gått 6 dager igjen. Ja, til vi er hjemme. Til vi er hjemme, ja, så det er 5. 5 dager igjen av turen. Det er en trist tanke. Det er trist, ja. Men det blir jo fint å komme hjem også. Selvfølgelig. Borte men, bra, men hjemme best. Ja, det er sånn. Men det som gjør hjemme best, det er jo at borte er annerledes. Kontrast. Ja. Sånn. Å, drypper ikke året lenger i hvert fall. Nå har vi kommet oss til frem til en plass som vi tok opp teltet. Så vi kom oss inn i teltet. Nå har vi kommet oss inn i teltet, helt sikkert. Vi ligger i teltet nå.
faktisk. Ja, det er ganske utrolig. Det er helt sjukt. Gleder meg til det ganske lenge. Ja. Så nå skal det bli kakao. Woohoo! Jeg gleder meg til. Seiker. Det blir godt. Det var... vi var på butikken før vi så i den der forsyningsboksen vår. Så da kjøpte jeg en ekstra boks med kakao, men vi hadde jo allerede en boks. Så vi har... Så det ble en del kakao. Mye kakao på denne etappen. Jeg har 7 stykker. Jeg tror jeg er 9. Der, ja. Har du bare 7? Ja. Hvorfor det? Nei, ikke. Du har tatt for mye. Nei, det var kanskje... Kanskje vi hadde 3, jeg tror det var 3 var. 3, 5, 6, 7. Men det var 8. Nei, jeg har spist en. Har du? Ja. Hvor da? I går. Nei, i stad. I stad? Nei, i går. Nei, det var i stad, det... på morgenen. Ja. Åja, du tok en fra det lagret da? Ja. Det er jo ok. Ja. Men nå ligger jeg tørt inn i teltet nå. Ja. Drypper litt, men vi har langt oss under et tre nå, så det hjelper litt. Tørt kan vel diskuteres. Ja, soveposen din er jo litt bløtt. Ja, ned bunnen er soveposen bløtt, og... Det er litt bløtt, men det... T-skjorten er jo bløtt her under. Er den det? Hvordan ble den det? Er det den ull-t-skjorten? Ja, jeg tørker den. Ja. Inntil kroppen. Samme gjør med sokkene og buksa som ligger inne i soveposen. Kom og tørke det. Regnbuksa og jakka, det får lov til å ligge buksa. Av innerfeltet. Ja, det er jo søkt ut. Ja. Skal bare røyke en pipe til. Dere må ikke begynne å røyke foten. Ja, det er stille. Det var lakris. Oi, tok seg ikke med en fyr nå. Gjør du det? Det lukta veldig... Oi, faba! Det lukta litt... Eller var det soveposen min som... Noah tatt fyr, altså. Noah tatt fyr. Åh, men jeg aner ikke om den lukta. Slappa, jeg har alltid alt under kontroll. Det er det som er så fint med å være meg. Oi, den lukta der var... Det var ikke så ille. Det røyken min. Det lukta som røyk også. Neida, det var ingenting som tok fyr. Ikke noe viktig i hvert fall. Smakte det med kaffe? Smakte det med kakao nå, eller? Ja. Det var helt nydelig. Varmt og godt. Nå kom det seg inn til det. Det var sånn som jeg drømte om mens vi gikk. Mm. Så til forhåpningen. Det gjorde jeg. Bra. Ja. Den siste etappen den var litt sørgmodig, men vi gikk veldig langt på kort tider. Ja. Det var så bra terreng der at... Ja, man kunne gå langt, og da hadde vi liksom kommet skikkelig godt inn i det. Alle ja. Rutinene var jo på plass. Så vi tok sånn 15 kilometer på et par timer. Vi var jo helt... Ja, vi gikk fort da, altså. Ja. Og da var jo på en måte... Jeg vet ikke, jo, sekkene var nok litt lettere, fordi vi hadde nok blitt kvitt noen ting som ikke vi trengte og sånn. Ja. Jeg vet i hvert fall at jeg hadde sendt hjem noe tøy. Ja. Men det var jo litt sånn, den siste etappen er jo litt sånn, man tenker veldig mye på alle opplevelsene som har vært. Og jeg satt opp igjen og våknet til fint vær, steikest. Man setter ekstra pris på fint vær når det har vært dårlig vær enda. Steikest, se på det blå himmel. Så nå spiser vi frokost ute av teltet. Det er deilig. God morgen. God morgen. Det skal bli fint å gå i sol. Nå har det jo kommet litt sol i da, så da tar vi og tørker veldig mye greier, så nå er det et massivt kaos rundt teltet. Se på det her.
ikke akkurat ikke helt sånn ryddig, men det er ganske lurt å legge ting ut i tørken og, mens det er sol. Regntøy og klispet regntrekket på sekken, buksa mi var bløyt, og ja, sokken var litt bløyt, og ja, i natt så hadde soveposen vår blitt ganske bløyt, så de tørker litt nå, og ja. Får håpe vi får noen dager med fint vær nå. Det så sånn ut på værmeldingen, det er bra. Men nå skiftet været litt da, når det ble overskyet, eller ble litt overskyet nå, solen gikk bak en sky, så da ble det plutselig 10 grader kaldere. Så i stedet så lå vi i bar overkropp og spiste frokost, mens nå er jeg på både t-skjort, fleecegenser og boblejakke. Simon er blå. Tenkte jeg bare skulle matche litt i dag. De kleder du, ass, sa han. Nei da. Så du navn? Nummer? Ja, det gjør den. Og et nummer. Så de med? Ja, vi må vel det. Vi kan ikke bare ligge her. Nei, det er søppel. Ja, det er viktig å ta med søppel om man finner, altså. Nå fant vi opp av med briller her, så... Så da må vi ta de med, fordi de får rense. Du kan hjelpe litt med å se hvor vi er på kartet. Skal du hjelpe med orienteringen? Den er vi... Kom ned her. Jeg må ikke stikke av. Ser ikke sant? Vi kom herfra nå. Så hvis dere vet om... Jeg er litt usikker på den stien. Er det en god sti som går ned der? Er det en god sti? Hæ? Vet dere det? Har dere gått den? Er det dere som har laget stien? Kan dere ikke si noe? Kan dere noen språk? Ta en titt i det minste, da. Ja, men er du så langsint, altså? Må gå bakover for å se. Det er greit. Jeg tar det som et hint om at dere ikke er lokalt kjente. Nei, sikkert ikke. Men vi skal forbi her, så fint om dere bare går. Sånn. Ja, det er takk for hjelpen. Men det ser jo spesielt dum ut, da. Ja, han gjør det. Oi. Det ligner på en sau i måten om første. Ja. Det var jo fryktelig lite hjelp. Får vi bestemme oss selv, da? Ja, må nesten det. Kom ned, den siden skal ikke begynne med engen, nesten. Ja, det skal være litt lite ut. Det kan være nesten det er kjappere å bare gå på veien. Skal vi sånn? Mhm. Så lunsj her. Ja. Vi tar det på et strekk. Det blir mange strekk etter lunsj, da. Det er ikke så ille. Det er jo det er tre strekk. Hvor langt du kommer på tre, liksom. Kommer på å gå. Dette er det jo mye høydekurven. Ja. Kom dit. Så må vi dit. Mhm. Ja, vi får se. Vi har jo...
Vi har 7 minutter igjen av det her strikket, så har vi et strikk til. Til lunsj? Mm. Skal vi følge grusveien, eller skal vi ta sti? Jeg tror vi følger grusveien, altså. Da tror jeg kanskje jeg bytter sko for det. Skal vi gå 7 minutter først, eller? Ja, vi kan gå til pause. Her kom det regn, gitt. Oi, oi. Og vi kommer ned til hovedveien. Og det regner skikkelig nå. Fy søren, altså. Ja, ja. Hoppbakke, jo. Vi har sånn, 6 kilometer igjen, effektive. Skal ta veien nå hvert øyeblikk. Men nå regner det sykt mye, altså. Oi, oi, oi. Herregud. Det er jo helt klattelig. Se på det, da. Nå har vi et søkk bløyte. Men regnet gjør meg egentlig ikke noe, men jeg er glad at det ikke kommer vind. Ja. Hjemme på Sørlandet meldte det jo masse vind, men ja. Her er det helt stille. Så jeg er glad for det. Er det noe dritt når du må ligge og tenke på at teltet kanskje flyr? Ja. Det blatter det så jæklig. Ja. Er det at du har fått problemer med å sove, da? Ja. Så er det jo helt vindstille, egentlig. Det er ikke så ille å gå i regn, men når det stopper, så er det plagsomt. Ja. Da blir det så bløtt og kaldt. Litt dårlig lunsjpause og sånne ting. Jeg gleder meg til å komme inn i teltet og krype ned i sovebordet, sånn. Ja, det er det. Det er det man setter mer pris på. Vi ser frem til det nå, altså. Ja. På en måte er det litt fint at det regner av og til, også, for da blir det en sånn enkel ting som legges inn i soveposen. Det blir helt nydelig. Og ja. Kakao. Jeg gleder meg skikkelig til kakao. Det er sånn. Det gjør det bare mye bedre. Ja. Når du er litt... Ta på noe tørt høy, det gleder jeg. Nå er alt klist ut. Det er mye bedre enn å sitte inne i regnen liksom hele tiden. Da får du ikke samme følelsen. Nei. Så nå begynner det å regne plutselig skikkelig mye. Det regnet en liten stund nå. Vi kom frem til der vi skulle sove, og så måtte vi kjøpte til regntøy og telt opp i en rasende fart. Så nå sitter vi inne i teltet og prøver å blåse opp en lag, ta et sovepose og sånne ting. Det kom skikkelig mye regn på en stund, da. Steik, du overfalt på regnen. Ja. Det haglet jo faktisk en stund. Ja. Ja. Veldig ille i forhold til hva de meldte. De meldte 0,3 milliliter. Og... Ja. Ja, det kom mye regn, altså. Vi som ikke fikk nok regn i går. Ja, nå skal det bli deilig å rigge seg til og få en varm kopp med deilig kaka. Så nå er det sånn at vi har et lite problem her, fordi vi har en sånn gassbrenner, og den skrur vi på gassen, men ja, det er den. Da har du gryta oppe her, så koker du vann. Da har man en gasskopp, det gjenger, og så skrur man bare på. Så styrer du her, ikke sant? Gassmiltrykket skal komme ut. Og så er det ganske simpelt, egentlig. Men, nå har det sånn at den har tatt kvelden. Så hvis jeg tar den her nå, og skrur den på. Så funker den da. Sånn som normalt. Så her, nå begynner den å bli litt strammere, ikke sant? For den skal jo sitte ordentlig. Og her er problemet da. At når jeg gjør sånn, der den egentlig skal bli stram, så blir den løs igjen. Det er noe galt med gjengene. Og så hører jeg at det lekker gass. Kjenner det også. I luft her. Vi blir litt sånn dope her nå. Men, ja. Og nå sitter den ganske stramt. Nå så er det bare om vi tørrer å tenne på. Liksom. Så hadde det sikkert gått an å fyre, men... Men det er litt løs. Men... Det er gass under trykk, da, så du vil liksom ikke at det skal eksplodere. Hvis det kommer noe som helst ut her, og vi tenner på der, så kan det møtes og bare bam, og da er det veldig farlig. For nå skal den liksom bli stram igjen, men
Nærløs. Og vi har ikke, vi har en svart kjelle, sånn kjele til bål. Den sendte vi hjem. Det var så, det var jo ekstremt tørke lenge. Mm. Det var liksom ikke noe vits å gå og bære på den. Det er et bitte lite problem, ja. Den er ganske viktig egentlig, den gassbrenneren og gassen. Det er liksom, vi bruker det hele tiden til hvert måltid for å få mat, koke vann, til frokost, til lunsj og til middag. Så når ikke det funker, så får vi ikke lage mat. Ja, nå må vi roe oss litt ned. Det er veldig mye gass. Ja, så en pause. Så det er ikke med tarp. Den sendte vi også igjen. Smarte vi er, altså. Smarte vi er. Det virket som et solid valg i dag, når vi tok det. Det virker ikke som et svart mag nå lenger. Nå. Ja, jeg tenkte ikke engang på svartkjellen. Den var jo litt mye i hodet mitt engang, når vi pakket. Så den kunne jo vært med. Men det er jo ikke noe sånn problem her og nå akkurat. Liksom, vi har jo energibar og sånne ting, men liksom for resten av etappen så er det jo litt sånn... Da må noe gjøres. Vi kan ikke fyre bål hele etappen, det går ikke på grunn av høyde. Vi skal jo en stund over trengrense. Siste dagen er jo så jeg sier, hele dagen over trengrense. Men ja, det er flere ting vi kan gjøre da, jeg vet det. Vi har jo mat i morgen liksom, det er jo bare å ta et par energibarer nå liksom. Det er jo ikke noe problem, men det er liksom... Ja, og så kan vi fyre bål i morgen tidlig hvis vi ler, men ja, det er svart gjeld. Det tenkte jeg ikke på, men... Den overlever den, men det er ikke bra. Jeg tror det går an å bare helle den, ja, holde den litt over kjelen. Hvis du lager et sånt stativ med pinnen, da går det. Det liksom ligger i glørene, det var det som ikke var så bra. Men med en gang så begynner det en ruteendring, sånn som tynnsett, så begynner det å få dårlig tid. Ja. I så fall går litt lengre enn det. Da får vi i så fall gå en, kanskje litt, en dag på vei eller noe, for å ta igjen noe. Ja. I rett linje. Ja, vi skal klare det fint, men vi må bare tenke litt. Nå er det sånn at denne primusen den er ødelagt den tatt kvelden, så da blir det nok en massiv, drastisk ruteendring i morgen ned til Tynset, det tettstedet. Så det er ganske lang vei, men og dess, ja, primusen er ødelagt, og det betyr at vi ikke kan lage mat. Ja, det er i hvert fall varm mat som krever varmt vann. Vi hadde alternativ lunsj en gang. Ja. I dag er det lørdag. Du liker de alternative løsningene? Jeg liker alternativ løsning. Og i dag så blir det alternativ middag. Vi har masse tørket kjøtt. Vi har sjokolade. Vi har karamellsjokolade. Vi har sult godteri. Å, fy søren, det blir skikkelig lørdagskveld på oss i dag. Og det hadde gått an å fyre med den her primusen vi har nå, for den henger helt ok. Men vi tar ikke sjansen til å gjøre det, for hvis den eksploderer, så... Da kanskje vi, da tar vi gå kvelden. Ja, da eksploderer vi også, så da... Det er ikke så veldig smart. Først. Ja, det er veldig viktig. Men jeg kan ikke si at vi skal klage på det her, eller? Nei, det er jo en litt dum ruteendring, sånn sett da. Ja, egentlig. Vi har jo skole og sånne ting vi skal komme oss hjem til, men... Vi skal klare det, men det blir nok kanskje noen kilometer på vei, det kan... Ja. Men det gjør vi tåler et par dager på vei. I påske gikk jo en uke, liksom, og... Det går fort på vei, men det verker noe så sykt i beina, men det skal vi tåle. Så... Vi skal klare det. Vi skal klare det.
Vi hadde jo tenkt å kjøpe 9 gassbrennere I Tynset, ikke sant? Ja, ja. Men, I morgen. Hvilken dag I morgen, siden? Det søndag. Shit! Det var alle sportsbutikken stengt. Der fikk vi oss virkelig noe å tenke på. Kanskje det blir dyrtere på oss, da? Kjøpe hamburger på butikken, og så gå videre til neste sted, og dagen etter sove her, eller et sånt på campingen, og så kjøpe nye gassbrenner på mandag. I Os, jeg tror det Os heter, eller noe. Kan være det. Du har ikke kart? Nei. Bare GPS. Ja. Ah! Så kjøper vi kartet til Tynset, det det vel på, kanskje. Nei, det ikke sikkert jeg har det på meg, synes jeg. Så med på turen så har vi jo med en sånn tracker som da kan vi bruke den til å sende meldinger på satellittdekning. Og nå har vi tatt oss og forklart problemet til de hjemme. Og så har de tatt oss og søkt opp noen folk, eller en som heter Joakim I Tynset. Og han har visst nok en primus vi kan få eller et eller annet sånt, så vi litt usikre enda. Så Simon driver fortsatt å sende meldinger her, vi skal prøve å kontakte han. Hei, dette Joakim. Har du snakket med Halvor om Primus og Nelle Nilsen Norge på langs gutta? Send. Sånn. Jeg vet ikke helt hva som skjer, da. Men... du får se. Jeg vet ikke om det sånn at han kommer I morgen, eller om han kommer nå I kveld I en vild fart, eller... Vi tar det jo egentlig ganske med ro for å til det da. Der kommer meldingen. Ja. Hva var det for noe? Det står ja. Hvem, fra hvem? Fra din far. Åja. Kan du snakke med han da? Ja. Ja, vi tar det veldig med ro, selv om at det et ganske alvorlig problem. Det kanskje det andre ville vært litt mer bekymret enn det vi Ja. Ja. Det liksom, det jo det vi må ha for alle slags mat vi spiser, men det løser seg vel. Hvem trenger mat? Ja, ja. Ja, det en litt kul ting vi må huske på det her, at det har skjedd, så vi må skrive det ned I boka. Jeg skriver begge to og noterer litt. Det viktig. Det viktig, ja. Så vi må skrive akkurat ned det som har skjedd her nå med at primusen ikke funket, og at vi må komme på nye løsninger og sånne ting. Så... Det jo mange løsninger, da, egentlig. Ja, mange løsninger. Man må bare se løsninger. Du må se problemet, så må du finne løsninger. Ja. Det ikke noe tid til å sutre og være bekymret. Nei, det løser seg, det går fint. Ja. Vi har alltid alt under kontroll. Ja, alt er lett. Det ikke noe problem. Vi har jo hatt den beste kveldsmaten vi har på lenge I nå. Ja, jeg har spist bare sjokolade og godsaker til kvelds. Det var jo helt nydelig. Jeg møler en kakaopose selv om jeg. dag 65, eller? Ja. I morgen har vi vært ute I 7 uker I strekk. 7 uker I sammenhengen, det lenge. Ny rekord for meg, Apo. Ja, meg også. Det knuser alle av de rekordene mine. Ja. Nå har vi kontaktet en fyr nede I Tynset som kjører opp til oss nå. For å gi oss en primus. Nå skal vi bare stå langs veien. Og ta den imot, så han ser oss. Det så bløyt, altså. Her står vi. Venter på Primus Expressen. Det var kjapt. Ja, det var kjapt. Skjedde mye fort her. Men det ikke rutendring. Ikke rutendring, nei. Er det en bil? Ja. Synes jeg hører den. Ikke helt sikker.
Synes jeg hører en bil. Der, kom. Der. Der kommer en bil. Det kan være han, men det vet jeg ikke. Hei. Jeg ble stått i gang. Ja. Vi har ikke stått der lenge i det hele tatt. Vi telter rett der nede. Har du gass, det har vi ganske mye. Oi, det er... Nå får han litt lørdagsskap. Takk. Tusen takk. Nei, det var god tur. Ja, tusen takk. God tur, da. Tusen takk. Ja, det var ikke så mye for flest, da. Nei. Greit, takk til kveld, da. Ja, ha det bra. Tusen takk. Hva hyggelig, Karin. Det var snilt, altså. Her er det primus. Det gikk fort, altså. Det gikk. Da har jeg fått problemet løst. Herlig, altså.